Tack för idag! Lager du til låter på oss? Ja, det, nei, den liksom... Ja, kanskje gjør det. Etter 300. Å, fy. Fy, oi. 80, jeg gir. 80! 80. Få sagt alle 40. Jeg ser en voksen, ja. En voksen? Ja. Ja, men det var fint. Jeg må ta en voksen bil bare. Ja, en voksen bil. Jeg... Må jeg betale for barna inne her også? Nei. Nei, altså, barna. Barna. Du må få en tier til av meg. Er det ikke 80? Men hvorfor skal du gi meg så mye da? Nei, er det ikke 80 kroner da? Over 3,5 tonn? Du ser ikke sånn ut. Nei, jeg gjør ikke det. Nei, jeg Si du holder det godt da. Ja, tusen takk. Jeg skal gå på vekt da, så han har betalt om så mye. Ha det godt. Ha det. Fikk du rabatt altså? Fikk du ikke tilbake alt sammen da? Jo, jeg fikk tilbake alt sammen. Var det gratis? Ja, det var gratis. Det var gratis. Men jeg sitter her og har det på gøy. Jeg orker ikke mer. Nei, jeg gir meg rekord.